aller viktigste du har med deg først i studiedag, det er faktisk mobilen din. Etter det så kan det selvfølgelig være kjekt å ha med seg en notatblokk og en kulpen, og så er det meste i boks. Videre så er det noen som synes det er kjekt å kanskje ha kjøpt litt pensum før man starter, eller notatblokker eller noen kulepenner. Men det er ikke noe som haster, og det finnes en egen bokhandel på campus hvor du får tak i alt dette. Likevel, hvis du skal kjøpe brukt pensum, så bare pass på at det er det pensumet som faktisk står på pensumlisten for dette året, for ditt studie, slik at du ikke kjøper noe dere egentlig ikke skal bruke. Lykke til!